Hva kobler du på? Det var en god preken, det der. Ja. Det hjelper lite med fine gitarer hvis det ikke koblet på. Tror du på det du nettopp sang? Ja. Amen. Amen. Tenk at han er her, altså. Vi vet jo, men vi vet jo egentlig ikke at det er sånn. Og det er så... Det er så spesielt, for at når jeg da, sånn i pausa nå, så var det plutselig liksom, ja, jeg har også sett Jesus. Det er flere. Han åpenbarer, og det er ikke noe sånn mål i seg selv at du er noe mer hellig om du har sett den eller ikke, for det sa det er de som tror uten å se. Ikke sant? Så det er ikke noe sånn at, ja, da må du være veldig hellig for du har sett noen ting. Kanskje det er motsatt. Kanskje vi trenger det litt mer. Det er ikke godt å vite. Men vi vet ikke hvorfor han åpenbarer seg på den ene eller den andre måten. Du kan ha mennesker som er syke, og den ene blir helbredet og ikke den andre. Vi vet ikke hvorfor. Det bare er, altså, vi må stole på at vår far vet hva vi trenger, når vi trenger det. Og så kan vi ha mye meninger om det, men det er noe med dette her med at vi har så mange historier, jeg tror det er så viktig at vi forteller dem. At vi forteller om disse tingene, for jeg har tenkt på det her med at de seiret over dem i kraft av det ordet de vitnet. Altså av lammets blod og ordet de vitnet. Hva vitnet de om? Om Gud. Om Guds herlighet. Ikke, jeg følte og jeg kjente, og når jeg hadde vært i fast i så og så lang tid, så kjente jeg at, nei, det var ikke det. Det var, de vitnet om Jesus, om lammet, om Gud. Og det er noe med dette her med noen vittner om at, jeg kjente det var så godt med Jesu nærvær. Han var her, han er her, jeg kjenner det, han rørte ved meg. Og det står at det gir deg seier. Det du sier, det gir seier. Eller motsatt. Og jeg har jo snakket om det før, hvordan vi er så vi bekjenner at det er så smått og dårlig, og hvis vi bare hadde, og den skulle vært her, og det skulle... Det er jo en så ubibelsk bekjennelse. Halleluja, tenk, du var der. Du fikk det. Og du kan gi det videre. Ikke sant? Det er jo fantastisk. Og det er sånn, jeg tenker mange, for det er noen steder hvor jeg er da, og så kanskje det er bare noe få på møte med. Kanskje bare en håndfull, kanskje... Ja, du var ett sted jeg var, og det er litt flere på møte der da, nå. Men den gangen så husker jeg hun sa det at, ja, hvis noen spør hvor mange det var på møte, så sier jeg at det var 6 stykker, sa. Ja, 6, jeg så jo bare 3. Og så var det Fader, Sønn og Hellig Ånd. Og det var sånn, ja. Men jeg synes det er veldig godt med de som samles, om det er mange eller få. For hvis det er veldig mange, så får jeg jo ikke muligheten til å få så mange klemmer som jeg får, så jeg er jo veldig heldig. Jeg er ikke opptatt av antall, jeg er opptatt av nærvær. For det er mange som påstår at de er her i ånden. Men det er fint om de kan ta med kroppen sin også. Kolosserbrevet. Kolosserbrevet, kapittel 1 først.
Og ifra vers 1. Så er det Paulus som her skriver. Og når han skriver det brevet her, så sitter han i fangenskap i Rom. Han sitter i lenker. Han har ikke mulighet til å gå ut og gjøre det han ønsker å gjøre, men han er ikke bundet. Hans ånd er ikke bundet. Kolosserbrevet 1, fra vers 1. Paulus, ved Guds vilje, Kristi Jesu apostel og vår bror Timoteus, til de hellige og troende brødre i Kristus i Kolosse. Nåde være med dere og fred fra Gud, vår far. Vi takker alltid Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, når vi ber for dere. For vi har hørt om deres tro på Kristus Jesus og om den kjærligheten dere har til alle de hellige. På grunn av det håpet som ligger ferdig for dere i himmelen. Og dette håpet har dere alt hørt gjennom sannhetens ord, evangeliet. Jeg stopper der. For en hilsen. At hvis du kan noe av bibelhistorien din, så vet du at disse her i Kolosse, de var i ferd med å rote seg litt bort. De var ikke så perfekte kristne. De hadde begynt å rote seg bort, de hadde begynt å tulle litt med gjerninger, og begynt å tulle litt, og det hadde begynt å komme inn litt sånn vranglære, og sånt noe der sånn. Men Paulus, han skriver at vi takker alltid Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, når vi ber for det, for vi har hørt om deres tro. Ja, ljuger han? Eller velger han å se det som ligger der? Altså det er litt, hva velger du å se, sant? Og for en utrolig hilsen han har, når han sender dette her brevet, så er det til de hellige og troende. Jeg tenker, når du kommer inn her i menigheten, sånn, når du er her, eller der hvor du står, er det sånn du kommer, og du møter en broder eller en søster, åh, hei, du hellige. Hæ? Og du troende. Altså, det er noe med den velkomsthilsen er med en gang. Dere som er hellige. Dere som er troende. Det å møte hverandre med disse ordene. Og det at Paulus, han hadde aldri vært i Kolosse. Men likevel, så berører han dette folket. Med en hilsen som skaper noe. Det skaper noe veldig spesielt. Det skaper en tro. For hvis du kommer og sier at, vet du hva? Nei, dere er altså så uheldige, og dere er syndere hele gjengen, og bare gå hjem og legg dere, dere ber ikke nok, leser ikke nok. Ja, da er du mye mottagelig da. Jeg er i hvert fall ikke mottagelig hvis du kritiserer meg først. Og så kommer du og skal gi meg et alvorsord. Det, jeg vet ikke om du er mer heldig enn meg der, men jeg klarer ikke det. Hvis folk kommer og sier at ja, vet ikke hva jeg, men hvis de kommer og kritiserer meg først, at det vet, kjære venn, har du ramlet ut av nåden, Solfrid, du er jo over i gjerninger, og måten du ber på, du kan ikke be sånn, og du må ikke prate sånn, og du prater for fort, og du prater for sakt, og du... Da er ikke jeg åpen for korrigering, jeg beklager. Da har jeg liksom, da har jeg hengt meg opp i den... Da er jeg litt i at jeg skal prøve å fikse det jeg, før noen andre kommer. Du er kanskje litt sånn du også. Men Paulus, han bare åpner med det der kjærlighetsstrømmen ifra himmelen, bare med en gang. Dere hellige, dere troende. Ja, for de er jo hellige, for Jesus har helliggjort dem. Ja. Og de er jo troende, for de tror på Jesus. Ja. Og så slående fakta da, dere er de hellige og de troende. Jeg er med, jeg også. Og så bare fortsetter han å øse ut. Det kunne jo være nok med det da, for de trengte jo en oppstrammer. Men nei da, han må fortsette. Vi takker alltid Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, når vi ber for dere. Det er helt vilt. Men vi skal bare stoppe her i vers 2. Til de hellige og troende, brødre, og det er altså søstre også, altså gå til grunnteksten, så ser du det gjelder begge to. Så vi søstre er ikke, vi kan ikke sette oss ned og hvile på våre laurbær og si dette her er bare brødrene som skal ta seg. Nei, vi får ta ansvar. Og så møte hverandre som hellige og troende.
Men så står det i Kristus. I Kolosse. For en merkelig sammensetning. Hvis jeg nå skal møte dere her, så kan jeg si dere hellige og troende i Kristus og på Sortland. Så de er hellige og troende i Kristus, men de er også hellige og troende i Kolosse. Altså i byen. I på stedet hvor de bor, på adressen sin. Du hellige og troende som er her, i ditt nabolag. Du er i Kristus, men du er ikke bare i Kristus. Du er også plassert der hvor du er, til også å være hellig og troende. Ditt liv og din måte å være sammen med Gud på, og være sammen med de hellige, det skal være på samme måte som det her med i Kristus og i Kolosseet da, eller i Sortland, eller i Drammen, eller i Bergen, eller hvor nå enn er. Ser du? Han bruker en måte å snakke på her som heter til de hellige og troende i Kristus i Kolosseet. Og så går han videre, nåde være med dere, og fred fra Gud vår far. Og så tenker jeg, aha, vi må være hellige på Sortland. Vi må være hellige i den byen vi er i. Og vi må være hellige, og vi må være troende. Og så begynner vi å tenke, ja, ok, her har jeg noe jeg kan gjøre. For alt det andre, det skjønner jeg ikke, og det er bare som nåde, det skjønner jeg ikke helt. Men det her, nå og endelig er det noe jeg kan gjøre. Og her kommer det faktisk noe som er nesten litt farlig. Fordi at du kan risikere å misforstå Guds nåde. For han, Paulus, han advarer dem imot en forfalsket nåde. Nåde være med dere, og fred fra Gud vår far, og så videre, sa han, ja. Og nåde, jeg er veldig glad i nåde. Hadde ikke vært for nåde, så hadde jeg ikke hatt sjans. Men nåde for meg er ingen sånn søtsuppesak. Nåde for meg er kraften som holder meg levende. Nåde for meg er den kraften som gjør at når jeg faller, så får jeg kraft i nåden til å reise meg og bli stående. Nåden, den opptukter meg til å leve et hellig og rent og gudfryktig liv. Nåden er ikke noe søtsuppe og dusjsåpe for synd og sånne ting. Det handler ikke om det, og jeg gjentar meg til det kjedsommelig på det, fordi at jeg ser så mange mennesker som har vært utsatt for en type nåde, hvor de tror at alt er lov. Ja, du er frelst hvis du har tatt imot Jesus Kristus. Du er det. Men det du gjør vil alltid ha konsekvenser. Og hvis du gjør feil valg, hvis du bestemmer deg for at jeg skal bare spise potetgull i et år, for jeg er så glad i potetgull, ja, da må du ta konsekvensen av det. Det er feilernæring. Du kommer til å ødelegge hele systemet ditt. Du kommer til å ødelegge fordøyelsen din og alt som er. Du kommer til å få sånn svær, stor mage som ikke er sånn pondus fordi du har spist for mye, men fordi du har feilernært. Det har konsekvenser, de valgene vi gjør. Det er klart, altså, om du spiser potetgull og bare det et helt år, Jesus elsker deg likevel. Men du, verden, det går ut over din helse. Konsekvensene. Kanskje et tåpelig bilde, men jeg fant ikke på noe bedre sånn i farta. Men han avgår her altså om forfalsket nåde. Det finnes en type nåde, hvor plutselig liksom alt er lov. Her i Kolosse, og det er Galaterbrevet, snakker også om disse tingene. Og så skal vi da over i kapittel 2. Vi kan ta fra vers 15, sånn for sammenhengen, egentlig. Der står det da også om Jesus. Han avvæpnet maktene og myndighetene og stilte dem åpenlyst til skue da han viste seg som seiersherre over dem på korset. Fantastisk. La
derfor. Har du fått med deg det ordet? La derfor, på grunn av at han har avvæpnet makter og myndigheter, og stilt dem åpenlyst til skue da han viste seg som seierherre over dem på korset, la derfor ingen dømme dere. For mat, eller drikke, eller med hensyn til høytider, eller nymånedager, eller sabbat. Dette er bare en skygge av det som skulle komme, men selve legemet hører Kristus til. La ingen røve seiersprisen fra dere om noen prøver på det ved ydmykhet og engledyrkelse i det han gir seg av med syner og blir oppblåst uten grunn av sitt kjødelige sinn og ikke holder fast ved han som er hodet. Fra han er det jo legeme vokser Guds vekst, hjulpet og holdt sammen av alle bånd og ledd. Når dere er døde med Kristus fra verdens barnelærdom, hvordan kan dere da? Så om dere fortsatt levde i verden, la dem legge slike bud på dere. Ta ikke, smak ikke, rør ikke. Dette er bare menneskers bud og lærdommer. For disse tingene er bestemt til å bli brukt og fortært. Slik tar nok ord på seg for å være visdom, med selvvalgt gudsdyrkelse og ydmykhet og mishandling av legeme. Men det er ingen ære verdt å tjene bare til tilfredsstillelse for kjødet. Oi! Mener han da at vi plutselig, at alt er lov? At vi da ikke, altså, det kan jo se sånn ut når man leser det som står her. At vi skal da plutselig, nei, nå er plutselig alt lov nå da. Men du skjønner det at det, han snakker om sånne ting som avholdenhet. Og så legger han det innunder at det er en falsk nåde. Hva er det for noe? Og dette med høytider, å holde høytider, det er plutselig feil også her. Og så har du dette her med ydmykhet, det er feil. Og så har du da dette her med å gi seg av med syner og se sånne ting, det er også plutselig helt feil. Og så kan man lure, ja, men Paulus, hva snakker du om her? Hvorfor er det sånn? Har ikke du nettopp rosa dem for at de er så hellige og så troende? Og så går du over i det at du skal begynne å si liksom, at det plutselig ser ut som alt er lov, men det er egentlig en falsk nåde. Hva er greia her? Men det som vi ser i det siste her, så står det at det er selvvalgt gudsdyrkelse, står det i siste verset her som jeg hadde. Selvvalgt gudsdyrkelse og ydmykhet og mishandling av legeme og så videre. Både avholdenhet, høytider, ydmykhet og det å gi seg av med syner og sånt, det kan faktisk bli helt feil. Ja, men er ikke det bibelsk? Jo, det er det. Men du har en liten forskjell her. Eller egentlig en veldig stor. Fordi at når disse tingene er selvgjorte, når det er menneskeskapt, menneskeskapt avholdenhet, ta ikke, rør ikke, smak ikke, fy, fordømmelsestjeneste, da er nåden, da virker ikke nåden. Den type avholdenhet, det er i kjødet, og Gud velsigner ikke kjød. Det er en avholdenhet som ikke Gud har lagt på oss i det hele tatt. Du må følge meg nå, for det kommer noe bedre her etter hvert, altså. Jeg bare lover at det kommer noe bedre. Og dette med høytider, da. Ja. Det er jo enkelte, vet du, rundt jul og påske så har de debatter opp og ned og i mente på nett, vet du, og rundt forbi aviser om vi skal feire det eller ikke feire det, og de har så mye greier på det. Jeg har enkelte, de er jo så opptatt av jødedommen at de skal jo nesten ha både, de kan jo ikke ta nadvær en gang uten at det er riktig duk. Altså, du har mange som er så opptatt av sånne ting, men det er selvvalgt. Når det er selvvalgt, og det er noe du på en måte har bare lært deg, og sånne ting, og du gir akt på sånne ting, for tenk hva naboen sier, jeg må bare huske på, at jeg må ikke klær ute på søndag, og så må jeg ikke, må jeg huske på at jeg må ta flagget ned på riktig tidspunkt, og så må jeg huske, altså alle disse her tingene, tenk hva naboen sier. Det er selvpålagte ting. Mennesker skaper bud hele tiden. De skriftlærde og fariseerne, de la til en hel masse ting til loven som ikke hadde noe der å gjøre i det hele tatt, fordi at de syntes det passet inn. Menneskeskapte bud, som de la i tillegg
til Moseloven. Det finnes ikke noen nåde på det der. Gud velsigner ikke med nåde på det. Og så er det dette med syner da, gi seg av med syner og engleåpenbaringer og alt det her, det er jo herlig. Det liker vi. Men du vet at du kan gå rett i kjødet på det også. Det kan du. Altså, og jeg synes jeg ser en rosa cabriolet. Halleluja. Jeg ber om den. Altså, jeg ser mye rart. Jeg ser mye rart. Og det finnes faktisk forskjellige kilder man kan få, for alle syner er ikke Gud, altså. Jeg kjenner et menneske, hun sier at Herren sa til meg, og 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 han sa til meg, og han sa til meg. Han har sagt så utrolig mye, men jeg har ikke sett en eneste frukt av noe av det. Hun går jo bare i rundkjøring og tenker, er du helt sikker på det Herren som har sagt det hele tiden? For han fører deg jo ikke rundt i ring hele tiden. Han fører deg jo rett frem. Ja, så blir det litt sånn, ja, men han har jo sagt det. Ja, kanskje du skal sjekke med boka? Sjekke med Bibelen? Ordet? Ja. Men dette er selvgjorte ting. Vi søker å være så hellige og så fromme. Vi kommer liksom, og ydmykhet. Jeg har ikke fått meg til å snakke om ydmykhet, altså. Altså, disse her som kommer der, en litt sånn skakke på hodet, og ja, Gud vil signe deg, søster. Og jeg kjenner, jeg har ikke lov å si det, men jeg skal være ærlig, man skal tale sannhet, være med sin neste. Jeg kjenner jeg blir, for det er, og særlig hvis en mann kommer sånn, jeg blir sånn, ja, men mann, denne opp, denne mann, er du ikke Guds sønn? Gå nå! Hallo, ikke kom der med sånn det stinker, jeg beklager altså, jeg må bare si det som det er altså, har dere invitert meg så får dere bare ta det som kommer sånn selvpålagt ydmykhet hvor de egentlig har en agenda om liksom, de er så ydmyke at de er stolte av det. Har du møtt sånne? De er altså så ydmyke at de er så stolte av hvor ydmyke de er. Men betyr det at ydmykhet ikke er av Gud? Nei. For ydmykhet, det er noe helt annet enn det der greiene der. Det er en selvlært og selvpålagt. Fordi vi tenker at sånn skal det være. For det er jo egentlig ut av et rent hjerte. Fordi de ønsker å være til behag for Gud, og de ønsker å være til behag, så det er et rent hjerte. Men det blir så merkelig hvis du har lagt det på deg selv. At jeg må oppføre meg sånn og slik for å... Og jeg er jo på mye sånne steder hvor de kommer alltid, i sånn nettverksbygging, så kommer de alltid med dette her visittkortet i baklomma. Og det, hvis de da finner ut, kjære, altså hvis de finner ut, for eksempel med Ida, hvis de finner ut at du er pastor, de har ikke hilst på deg før, men da! Hei! Med visittkort, og ja, kan jeg ringe deg? Altså det er en sånn, tenker hvis jeg ikke var interessant før det, så kan det være samme, tenker jeg. Ja. Men disse tingene, de er altså selvgjort. Slik tar nok ord på seg å være visdom med selvvalgt gudstyrkelse og ydmykhet og mishandling av legeme og så videre. Men det er ingen ære verdt, sier Bibelen. Ingen ære verdt. Men, de er liksom over på den ene siden, så har du det. Men så hvis du da titter på den andre siden da, hvis du på en måte setter en sånn skillelinje, så nå har jeg snakket om de tingene der. Hvis du da går over på den andre siden her, så ser du det merkelig. På den andre siden så har du akkurat samme liste. Avholdenhet, å holde høytider, ydmykhet, å se syner og engleåpenbaringer og de tingene her sånn. Og på den siden, så setter du noe annet enn at det er selvvalgt. Så setter du, hvis du hadde skrivet ned, så skulle du ha satt i Kristus. I Kristus. I ham. Hvis du beveger deg ifra den siden her, hvor du har gjort det selv, til den siden her, hvor du er plassert i Kristus. I nåden.
til avholdenhet, til ydmykhet, til Guds styrkelse, til renhet, til hellighet. Den virker der. Og hva er forskjellen? Hva er det som gjør at du kan komme herifra? Hvor det bare er kjøtt alt sammen. Og over hit. Det er kun en eneste ting, og vet du hva det er? Kors. Det er kun korset som kan føre deg fra denne siden her og over i Kristus. Han virker i oss med kraft til å leve det livet det er ment å leve. Og i korset så er det, du er jo her, sant? I kjød. Og vi er i kjødet støtt og stadig. Selv om vi er kristne, så er vi stadig der. Vi må bare være ærlige med hverandre. Ja. Men da, hvis du da er innom korset, og så dreper du selvlivet ditt der, og sier, jeg velger å ta opp korset over det her. Jeg velger å dø ifra det her, at jeg gjør det selv. Og jeg velger at korset skal stå over livet mitt. Det skal stå over de tingene som preger livet mitt. Så dreper du det der, på korset. For du er korsfestet med Kristus. Og korset må få lov å virke i livet, for uten korset så har vi et dødt kristenliv. Og så må du over i den oppstandende Kristus. Og i oppstandelseskraften så virker den nåden så kraftig og så rent at ydmykheten din, den består i at du ikke klarer å la være å falle på ditt ansikt når du kjenner hans nærvær. Du klarer ikke la være å tilbe ham. Du klarer ikke la være å la hans kjærlighet strømme gjennom deg og ut. Du klarer ikke la det være. For du er i ham. Og Kolosserbrevet snakker om det hele veien, at du er i Kristus, i Kristus, i Kristus, i Kristus. Vi er plassert inni Kristus. Du har tredd på deg hele Jesus. Du er i ham. Amen. Og i ham så har du all beskyttelse. I ham har du all legedom. I ham har du all frihet. Du er ikledd Kristus. Han i deg og du i ham. Det har så mye angrep. Ja, men unnskyld meg, men hvordan greier han å nå deg hvis du er i Kristus da? Angrepet sitter her oppe fordi at vi vet ikke hvem vi er. Og da må vi ta det til korset. Og så må vi knuse det der, sier Jesus, jeg legger det ned ved korsets fot, og jeg erkjenner og anerkjenner at du har drept det på korset. Og jeg ønsker at jeg også skal legge det fra meg der, for jeg dør med Kristus, jeg lever ikke lenger selv. Og da kommer du over en dimensjon hvor avholdenhet er helt normal for deg. Det er ikke normalt for deg lenger. Når du er i Kristus, så er det ikke normalt for deg å gå og ta deg en halv liter og sitte sånn, ja, hei Jesus, skål da. Det er helt, du hører hvor dumt det høres ut. Du tar det, altså du er inne i Jesus, så tar du med deg han på en pub, og så sitter du der og så tyller du deg sånn tull. Og folk sier jo de nåden nå, vet du, nei, nå kan vi gå, vi kan bare kose oss, vi kan bare liksom, det er samme det, vi er jo fri. Falsk nåde. Pass dere for falsk nåde. Se til at du er på riktig side av korset. Se til at det livet du nå lever, det lever du innenfor den levende Gud til enhver tid. Han er i deg. Det har behaget min far å gi dere rike. Hele riket er i deg. Du har ikke lov til å gjøre hva du vil med denne kroppen lenger. Den tilhører Kristus. Og det du gjør, det helliges gjennom at du gir stadig mer og mer over til ham. Og det er det livet som er rikt. Det er når du går til sides, og Jesus får lov til å virke gjennom deg med sin kraft. Altså, jeg har ikke en eneste nådegave, men han som bor i meg har alle. Han som bor i deg, han som du er ikledd, han har alle nådegavene han. Og når det trengs, hvis du klarer å få hodet ditt til å bli enig med skriften. Når det trengs, så har du alt. For Jesus har sagt, alt mitt er ditt. Alt mitt. Lukas 15, sant? Faderen. Faderen er i sønnen, sønnen er i faderen.
Vi er enige om at Jesus og Gud er en. Og selvfølgelig Hellige Ånd da. Jeg tror på en treenig Gud. Kristuslivet kan ikke leves uten kors. Og i det øyeblikket vi sier, vet du hva, Jesus, jeg får det ikke til. Jesus, hjelp. Så kommer korsets kraft rett inn i livet ditt, oppstandelseskraften rett inn i livet ditt. Se, jeg har gitt dere kraft. Jeg har gitt dere makt. Jeg har gitt dere alt dere trenger. Til liv, til alt, absolutt alt. Men bare tråkk inn i meg. I Kristus. Kun i Kristus. Og da er vi ikke bare hellige og troende, men da lever vi det her livet helt naturlig. For vi er ikledd Kristus. Da er det ikke noe strev. Da er det ikke noe selvvalgt. Da er det ikke ta, ikke smak, ikke rør, ikke. Da er det visse ting som rett og slett bare er ikke interessant for deg. Det er ikke interessant. For du har ikke lyst. Du har ikke lyst til å gjøre ting som... Det er ikke normalt for deg å bruke et språk som ikke helliger Herren. Det vil ikke være normalt for deg i det hele tatt, og det hjertet er fullt av det taler munnen. Og du ser jo det, at selv om ikke alle har fått det til, så er det sånn, se kjærligheten imellom søsken, så ser du hvordan Jesus og hans kraft og hans kors bare virker imellom hver eneste. Korsets kraft er så enorm, den er så sterk, at den går begge veier, den går både bakover i livet ditt, og fremover, og nå. Må jeg se om det var noe mer jeg hadde tenkt jeg skulle ha med. Er ikke ordet herlig? Hæ? Ordet er, altså ordet om korset. Det er jo bare, vi må ikke slutte. Tenk liksom, ja, det var bare en gang da, at da, ja, liksom, så ser vi bakover. Nei, korsets kraft fungerer nå. Og nå, og nå, og nå, og nå, hele tiden. Sykdommen din, den er spikret på korset nå, den. Ikke en gang da. Nå, for han sier, jeg er. Hvis du greier å få den ned i magen, så må du fortelle meg hvordan. For det vil jeg ha også. Jeg vil ha, jeg kjenner, jeg har liksom, han er, og de jobber i systemet, og jeg tenker, jeg må ha tak i det her, jeg skal se det, jeg skal leve det, jeg skal ha det mer. Jeg ser det jo, men jeg vil se mer av det. Hvordan korsets kraft virker nå, i dag. Og uansett hvilken diagnose du har, så er det en spikra på korset. Du er laglet til korset, sammen med Jesus. Der drepte han absolutt alt. Og så tok han med alt skrotet, og leverte det der hvor det kunne være, der hvor det er veldig mørkt, og veldig varmt, og veldig ubehagelig. Slangen det vekk. Og så sto han opp igjen, og da var det ikke en sykdom å spore. Jesus tok ikke med seg sykdommer videre etter korset. Vi må komme oss herifra. Kjødet. Og via korset. Og inn i Kristus. Når vi begynner å la det her virke i livet våre, så vil vi se at oppstandelseskraften og frelsen arbeider og arbeider og arbeider helt til vi kommer hjem. Dette her tror jeg på. Og jeg er stolt av at jeg har et evangelium å fortelle. Jeg er stolt av at Jesus har gitt oss et budskap om at vi slipper å måtte ta oss sammen. Vi slipper å måtte streve eget selvstrev for å være så flinke og så gode og så hellige og så rettferdige. De største kampene som vi skal ha imot kjødet, de
De på kne innenfor Jesus. Og har du dårlige knær, så sett deg nå i en stol da. Altså det ikke det som poenget, men det innenfor korsets fot. Det ned ved Jesu føtter. Og som jeg fortalte i den forrige sesjonen om dette her møtet som jeg hadde med Jesus. Men jeg følte jeg hadde ikke, jeg visste ikke om da i hvert fall, altså jeg vet, jo mer man graver, jo mer finner man av skrot, men jeg visste ikke da om jeg hadde noe som helst type synd i livet mitt. Det tenker jeg, det leite jeg ikke etter, det får den hellige ånd vise meg. Så jeg tror ikke det at det var, men jeg kjente innenfor hans hellighet og innenfor hans renhet, så hadde jeg ikke noe annet ønske enn å bare legge meg ned for hans føtter og bare ta imot det han har. Og jeg ser at hans nærvær og hans vesen, det preger så mange mennesker som velger å gå den veien. Det går ikke i stolthet. At, halleluja, jeg skal tale djevler i hele Sortland, og alt det der, og skrike og belge til djevler og sykdommer, jeg vet ikke hva. Nei, det går korsets vei. Amen. Sann ydmykhet er å bøye seg med skriftens autoritet. Det er ekte ydmykhet. Og det kommer når du går via korset. Amen. Vi har en stor frelse. Alt for lenge har vi glemt oss bort. Jeg sier vi da, for altså, en roter støtt og stadig. Vi er bare mennesker. Men vi har en stor Gud. Og han ønsker å rette opp i ting. For i alt for mange år så har vi kanskje kommet med en pekefinger og prøvd å leve så hellig og så flint og så ydmykt at folk har følt seg helt skittne i nærheten av oss, selv om vi kanskje ikke har sagt noe. Vi må forstå det at Gud står med åpne armer. Og i Lukas 15, det er jo min, det er jo, jeg elsker, i begynnelsen, jeg kunne ikke lese det uten å gråte. De første årene, jeg klarte ikke å lese Lukas 15 om den bortkomne sønn da, uten å gråte. Fordi at det viser så tydelig hvordan fars hjerte er, og hvordan sønneforholdet er, altså dette her, og hvordan dette her, at denne her sønnen hans da, han rota til alt. Men allikevel, når han kom hjem sånn som han var, for han hadde jo rullet seg med griser. Det var jo det mest uregne som du kunne tenke oss. Vet du hva gris lukter, eller? Altså, du skal ikke være lenge sammen med griser før det lukter av pusten din. Selv om du har dusjet. Jeg kjenner en grisebonde, og det... Han sliter skikkelig for at han skal lukte ordentlig, fordi at det går i porene, det går i systemet. Og tenk deg denne sønnen i Lukas 15, han har da ligget sammen med griser og spist sammen med griser. Jeg kan tenke meg, han var skitten. Han stinka. Men når han da kommer hjem til sin far, altså til Gud da, så sier ikke Gud, nei, nå får du gå, så får du til å få vaska deg og skrubba deg, og så får du til å få rensa deg opp her, fordi at du stinker. Nei, han løper han i møte, kaster seg om halsen på ham, tar på ham, er fysisk, på denne urene sønnen. Og så står det at han kysser ham, igjen og igjen. En sånn Gud ønsker jeg å presentere. For Sortland, for Harsla, og for Drammen, og Bergen, og hvor som helst. En sånn Gud har vi. Alt for lenge så har kanskje folk rota seg her, for de har ikke visst veien. Det er på tide å komme seg over på riktig side av korset. Og si det er gjort. Det er ferdig. Du kan komme på blodets grunn. Og når du kommer sånn som du er, så vil han løpe deg i møte. Og han holder rundt deg, og han kysser deg igjen. Og igjen. En sånn Gud er det vi tjener. En sånn Gud skal du ta med deg ut i den døende verden. En sånn Gud skal du la prege ditt liv. Jeg vet nesten ikke hvordan man skal avslutte noe sånt, for jeg har bare lyst til å prate om han. Det er ikke noe annet jeg har lyst til å snakke om, jeg. Jeg synes det er bare helt fantastisk å kunne snakke om hvor stor Gud vi har. Hjemme hos meg så er det sånn at
Når jeg får besøk da, med innimellom meg hjemme, det er ikke så ofte, men når jeg får besøk da, så tar det ikke så lange tid da, for de begynner å prate om alt mye, så jeg kan ikke snakke om Jesus, altså. Jeg kan ikke snakke om Jesus, jeg. Jo da, jo, oh, ja, da. Ja, ja, men det kan vi jo, ja. Ja, ja, for det hender da at de begynner å snakke om, ja, altså menigheten, vet du, vi kan ikke snakke om Jesus, da. Og da glemmer de hele, da glemmer de alt, da. Og så prater vi om Jesus, og så tar det ikke lange tid, så skal vi be litt sammen, eller? Og så tar det jo heller ikke lange tid, da, vet du, så plutselig så er det liksom gulvet sånn, nydelig, Guds nærvær. Da, de ligger liksom sånn, og bikkja ligger sånn, og jeg ligger sånn, og vi bare koser oss med Jesus. Så det er bare å komme en tur, altså, det er helt greit. Det er, jeg har mye gulv. Det er nok i hvert fall vi kan stable over, det er helt greit, det. Han blir ikke festet på Jesus. Så ordner alt det andre seg under langen. Det gjør det. Men vi må slutte å tre nedover øra på folk ting vi ikke får til selv. Vi klarer ikke å være så prektige og fine og flotte selv. Det er kun i Jesus. Kun i Jesus. Og gjennom det så merker jeg at jeg har blitt skrelt som en løk. Igjen og igjen. Og det er sikkert masse igjen å skrelle på. Men jeg har sagt, vær så god. Vær så god. Du får bare ta det du må, Jesus, for jeg har ikke lyst til lenger å være den jeg var. Jeg vil ikke tilbake. Jeg vil ikke tilbake til den jeg var. Jeg vil ikke tilbake til den jeg var forrige uke engang. Jeg vil bare fremover og innover og inn i det som han har. Og det tror jeg vi som enkeltmennesker og menighet bare skal gripe taket med begge hendene. Det finnes dimensjoner her. Og nå tenker jeg som så at vet du, jeg har jo klokke på armen. Ja, nei, vi har kjære tid, vi har jo god tid. Jesus er jo tid. Jeg må huske hva jeg selv preker. Jeg tror egentlig at vi skal åpne opp for forbønn. Men jeg er ikke helt sikker på om du er der, at du liksom på en måte har en sånn der, jeg må omvende meg, og jeg må kaste meg på mitt ansikt, og alt det der greiene. Det er ikke sikkert du har det, men jeg vil gjerne at, hvis du kjenner at det har rørt ved noe her, at vi kan be litt sammen. At vi kan be litt sånn for og med hverandre, de som har behov for det. Og hvis du ønsker forbønn for noen sykdom, eller noe, hva som er sant nå, så gjør vi det også, er ikke det? Men å la det her korsets kraft synke. De ordene som jeg føler han har gitt meg, også det jeg har surret med, det får bare være, men det han har gitt deg, og lagt i hjertet ditt, at jeg skal få lov å arbeide i det. Og hvis du trenger å gå, eller du har lyst på en kopp kaffe, og sånt, så er det bare å tutte stille ut sånn. Men vi andre, at vi kan beholde den her stillheten, og denne ærefrykten, fordi som vi nå har fått med oss ganske ettertrykkelig, så er Jesus her. Og hvis du kjenner at jeg har vært veldig mye over på den siden der, så snakk med Jesus, så vil han sørge for at korsets kraft bare virker i livet ditt, og så får du lov å komme på riktig side. Bibelen sier ordet omvend dere, og det betyr ikke så veldig mye annet enn fatt da et annet sinn, begynn å tenke på en annen måte. Begynn å tenke på Guds måte. Så hvis du kjenner at jeg har vært over i den grøfta, og jeg har vært sånn der streng og lovisk og fæl, og jeg har liksom ikke lyst til å kysse folk fordi det lukter gris. Ja vel, omvend deg da. Bare her og nå innenfor Jesus. Og så går du videre rein. Herfra. Jesus. Takk at du er her. Takk at det ikke bare er en teori, men du er her. Og takk at du hjelper oss til å forstå ditt ord og ditt hjerte. At du hjelper oss til å forstå at det finnes en høyere vei. At du hjelper oss til å forstå at korset er ikke bare noe en gang i historien, men det virker i oss i dag.
Hjelp oss til å leve et korsfesta liv innenfor deg. Hjelp oss, Jesus, å ikke være sånne som bare prøver å være hellige, men hjelp oss til å være de hellige og de troende som du kaller oss. Hjelp oss til å ha den identiteten, Jesus, så vi kan vandre i sann nåde, ekte nåde. En nåde som setter mennesker i frihet, Jesus. Og som setter oss i frihet. Så nå ber jeg her om at du bare skal møte hver og en av oss. Meg også inkludert. Bare møte oss på det vi trenger. Og så at du skal utvide områdene i hjertet vårt, sånn at du får enda mer plass. Jesus, overta fullstendig. Amen.